Har dere syklet fra? Syklet fra Stavanger. Fra Stavanger og hit, ja. Hvor lang tid har dere brukt? Åtte dager. Har dere fått mat underveis? Jeg har fått litt mat underveis, ja. Og overnattet? Er det fri? Overnattet på hotell. Og flotte greier. Ja, hei, topp. Fint vær og sol hele dagen. Hvor mange er dere, cirka? Ja, nå er det totalt. Hvor mange er det totalt? 200, ja. Så bra. Det ser nesten ut som det er flere, men det er greit. Våsomt. Hei, topp. Ja. For å holde dere i god form, da, skjønner jeg. Ja, ja. Det er mest det der, for å ta med den turen. Lykke til. Sykler dere for inntekt for noe? Barnekreftforeningen. Hva for noe? Barnekreftforeningen. Barnekreftforeningen? Ja, det er bra. Skal dere sykle videre? Nei, nå er vi ferdig. Nå er vi i mål. Bra. Lykke til.
sett hvordan han er.